Spill effektiv fotball. Drillos fotballfilosofi av Egil Drillo Olsen. I denne boka forklares Drillos fotballfilosofi på en lettfattelig måte for spillere og trenere og andre som er interesserte i fotball. Her forklares også hvordan man kan få mer ut av sin fotballinteresse og fotballkamper gjennom kunnskap om hva man skal se etter og legge merke til. For å lese mer om boken, klikk linken under.